mellom dem, Falk Larsen så vidt etter 2.04,7 på begge. Ja, da måtte han opp i 35,4 i rundetid allerede, og tappte ytterligere 9 tiendeler til Chalai og ligger 1,2 etter. Det så ikke bra ut. Ytterligere holdt altså fart. Skal vi se om Rolf kan komme tilbake igjen her, eller så var det tidlig å gå opp der, synes jeg. Og nå er det Nittele som har overtatt ledelsen mye klarere enn i sted. Han hadde gjort det fra yttre bane. Vi ser på Nittele. 2.39,8. Det blir 35,1 i rundetid. Det er ytterligere tap av 8 tiendeler til Chalai. Og vi ligger da nøyaktig 2 sekunder etter. Og nå kjører Nittele sterkt borte på vekslingstiden. Går inn Falk Larsen der ned. Med svingdifferansen, og så prøver Falken å kjøre på i ytre for å utligne farten. Det greier han bra, og blir ikke liggende så langt etter som vi kunne se ut til ved inngangen til svingen. Men så begynner Nittele å skli fra igjen og passere på 3.14,9. Og har 35,1 på den runden og taper ytterligere 9 tiendeler til Chalai. Og ligger 2,9 etter. Ja, jeg tror det kan se ut som i hvert fall ikke Rolf Falk Larsen har noe å stille opp mot passeringstidene til Chalai, og heller må innstille seg på å forsvare seg vis av Tertin Ytterle. Vel, det var ikke bra. Det var faktisk ikke det. Og vi da gleder oss over at Tom Erik Oksholm har gått en god 500 meter, så vi kan se fram til hans løp når det omsider kommer. Nittele, 3.50,2. Det blir 35,3 i rundetid, og dermed ligger han 4,2 etter Chalai. Og dere så altså rundetiden på skjermen for Falk Larsen opp i 36 blank. Da tror jeg nesten vi kan finne noen andre å sammenligne med, for det er helt klart at dette går jo ikke. Nei, det er jo det svakeste skjema, og da har vi jo det svakeste fra før, det er jo Malcolms. Som sluttet på 22.33, og som da ligger på tredjeplassen med det. 4.25,6 på Nittele. Det gir 35,4 i rundetid, og da ligger han 2,6 etter Malcolm. Som altså sluttet på 7.22.33, og som altså, som Jorseth sa, ligger på tredjeplass. Men vi skal jo da også huske at Mikael Hatschiff ligger på 7.25 blank, så det er ikke så mye å gå på oppover. Og Bonskarov har 7.26,74. Det er for Rolfas Larsens del, jeg kom med 10 opplysninger. 5.01,3 på Nittele. Og 35,7 gir det i rundetid, og det er 3,3 etter Malcolm. Og Falk Larsen altså ytterligere etter der, så i øyeblikket så ligger ikke Rolfas Larsens del an til en sluttid. Han ser på noe i underkant av 7.30 han. Og det ser ut som han stadig har problemer med å følge Nittele. Det er altså OL-sekseren på distansen, så det er ikke noe skam å bli slått av han. Og Nittele legger opp til et rimelig godt løp igjen. Og 5.37,2 i passering. Og 35,9 i rundetid. Og da ligger han 3,4 etter Malcolm. 5.40,7, hva får du ut av det? Hvilken tid? 5.40,7. 5.40,7. Ja, hva skal vi få ut av det? Det er altså 3,3 under et skjema til 7.32. Ja, og det var altså Rolf Falk Larsens passeringstid, som du skjønte. Ja. Og her er det 200 igjen når de kommer til mål. Og Nittele leder nå med over en halv langside. 6.13 blank. 35,8 i rundetid. Og 3,1 etter Malcolm. Han tok inn på 3 tiendeler der. Og vi ser Rolf Falk Larsen nå i rundetider tett opp uten 38 blank. 37,8. Ja, det var ikke så bra det. Det ligner litt grann på olympiske leker i Grenoble, hva sier jeg, i Sarajevo i fjor, dette her. Det var sånne ting som skjedde da også, og det ser alltid helt uforklarlig. Uten var i orden han for en uke siden. Og her passerer da Nittele igjen på 49 blank. Og har 36 blank i rundetid, og tok ett tiendel til inn på Malcolm, og ligger altså nøyaktig 3 sekunder etter.
Og Falk Larsen 6.56.4. Det er fire tiendel etter skjema til 7.32. Ja. Og Falk har ikke noe. Falken har ikke noe å spurte med heller han. Han er stokkstiv. Og ligger svingen etter Nyttele, som nå kommer mot målpassering. Og Nyttele inne på 7.24, 77 og 4. plass. Og Rolf Falk Larsen sklir inn på 7.34.63. Ja, det var en skuffelse det. Større enn Thomas Gustafssons løp var en skuffelse for svenskene. Han henger jo i hvert fall med. Men Falk Larsen er jo nå nesten ute av dansen da, i kampen om mesterskapet. Og med 7.34.63 så vil han bli liggende temmelig stygt og vippe på kanten av en 16. plass, og dermed anledning til å løpe 10 000 meter også. Ja, vi ser altså stillingen etter at fire par er gått i mål. Ja, den for Gustafsson, Malkov og Nyttele. Det ser altså ikke ut som det er trøndernes lag i samme grad på skøytebanen som det har vært i skiløypene. Da har vi poengene. Falk Larsen, 85.423. På tredje plass, 85.423, og Nyttele her 85.497 på fjerde plass. Det var altså så vidt ikke Nyttele tok igjen forspranget fra 500 meter. I fire, og Hilbert van der Daum i yttre bane. Van der Daum med en meget bra 500 meter bak seg på 39.55. Klar. Ready! Ai. Ja, de syns starteren holder dem lenge. Det kan jo være uroligheter der som ikke vi ser. Det skal jo stå helt rolig før de smeder av gårde. Vi prøver igjen. Go to the start. Klar igjen. Jep, så spalte. Jeg skal repetere det jeg sa om 500 meter. Hilbert van der Daum altså på fjerde plass. Han har bare 1/10 å ta igjen til mannen som leder, Heinferger. Og det er altså små differanser hele veien oppover der. Og Savertag, 41.04 på sin 500 meter. Passering 19.7, og det var Savertag som åpnet så sterkt. Ja, det var 9/10 raskere enn åpningen til Chalaide for å ta det skjema også her. Ja, det er helt klart at det skjema er av meget stor interesse. Vi har jo her med lederen i løpet å gjøre, og han som leder sammenlagt mot en mann som er bedre enn han på etter 500 meter. Passering igjen. Og det er stadig Savertag som leder av, med 53.2. 33.5 i rundetid, og da er han 1,3 foran Chalai. Det er 5,1 sekunders forsprang som Van der Daum har til Fritz Chalai. Holder han seg 5 sekunder etter, så går han opp og tar ledelsen i sammendraget. Men vi ser med interesse på Savertag, vi som stadig leder. 1.27.5 har Savertag. Og 34,3. Han tok 2/10 til fra Chalai og ligger 1,5 sekund foran. Savertag er 27 år gammel og har kommet sterkt igjen i år. Han har vært borte et par sesonger. Han har en 14. plass fra VM i 1982, og han ble nummer 16 på denne distansen i olympiske leker i 1980. Det er hans prestasjoner, men han går godt i året altså, og passerer på 2.01.9 her nå. Og har 34,4 rundetid, tar et nytt tiendel fra Chalai og ligger 1,6 foran. Det
Det er altså Sauerteig som leder opp løpet, men Van der Daum ligger såpass tett opp til at vi tar Sauerteigs passeringstider som god fisk også for Van der Daum. Han er jo så hatt i hel nå at det kan vel bare være tidsspørsmål før han overtar ledelsen. Og så passerer Sauerteig igjen på 2.36,3. Og har 34,4 i rundetid. Og der tappte han et tiendel til Shalai og ligger altså da halvannen sekund foran igjen. De differensene som kommer på skjermen på rundetidene våre, jeg har tatt et par sjekker på det nå. Det skyldes altså rett og slett at vi ofte ligger tett opp under neste tiendel, sånn som vi gjorde her på forrige passering, 201,98. Det er jo praktisk talt 202 blank. Og vi stryker altså konsekvent hundredelene. Men det er jo bare en rettesnor likevel. Og så er det stadig Sauerteig i teten, 3.10,7. Og 34,4 også på den runden. Der tappte han to tiendeler til Shalai og ligger da 1,3 foran. Og vi husker på at Silver van der Daum er den mest interessante av disse. Han har 5 sekunders forsprang, 5000 meters sekunders forsprang på Shalai. Han kan altså komme inn på litt i overkant av, ja, han kan komme inn på 7.20.15 han og overta ledelsen sammenlagt. Men nå ser det ut som det går saktere med Van der Daum, merkbart også. Og Sauerteig 3.45 blank. Og 34,3 i rundetid, og nøyaktig sekunder foran Shalai. Tappte 3/10 til ham. Men hvis ikke Van der Daum begynner å kjøre på litt nå, så kan det bety at han vil begynne å få krise vis-à-vis Shalais passeringstider og komme opp mot disse 7.20 vi snakket om. 7.15.15 er altså stadig beste tiden, og det er fritt Shalais. Og så faller nesten Van der Daum. Jeg syns plutselig jeg så han lå inne på indre bane der. Han dro altså over på venstre skøyta, og den kjente han røske kraftig i muskulaturen. 4.19.7 på Sauerteig. Og 34,7 i rundetid. Tappte et nytt tiendel til Shalai og ligger 9/10 foran. Ja, men dette er jo typisk Hilbert van der Daum, fordi han er vel den løper i verden som har falt mest de siste årene. Vi husker jo han har falt og falt i en periode, så ble han jo kalt for Hilbert van der Daum i sitt hjemland. Skal vi se da hvor mye det influerte på rundetiden, for han får det på denne runden, van der Daum. Ja, ikke så mye. Sauerteig har 4.54,2. Og har 34,5 i rundetid. Det var 4/10 raskere enn Shalai på denne runden, og da er han 1,3 foran igjen. 4.55,8 var passeringstiden til van der Daum. 3/10 etter Shalai. Ja, han holder altså kontakten. Men han merket nok det feilskjæret kraftig. Det kan medføre en stygg stivhet, det. Og han faller stadig av i forhold til Sauerteig her nå. Og dette betyr jo generasjonsskifte i skøytesporten, at dere hører oss nevne stadig nye navn, og det kan jo være på tide nå også. 5.29 blank på Sauerteig. 34,8 tok et nytt tiendel fra Shalai og ligger halvannen sekund foran. Ja, Ove Sauerteig fra DDR, 27 år gammel og nesten ikke med i fjor. Han dukker altså nå opp, nyreparert og fin fra de østtyske idrettsinstituttene, og går fram og kan faktisk komme til å vinne denne 5000 meteren i Europamesterskapet. Her passerer han med 20 meters ledelse til Van der Daum på 6.04,5. Og har 35,5 i rundetid. Da tappte han 8/10 og ligger 6/10 foran Fritz Shalai. Og da greier han det ikke. Og nå skjer det samme med han som har skjedd med så mange østtyskere før. Nå har de liksom møtt døra. Nå har han blitt stiv, og så må han flyte på den teknikken som han kanskje ikke har inn til mål. For nå så han svært stiv ut ved inngangen til svingen, og hadde ikke vært for at Van der Daum også virket stiv, så ville jeg nesten trodde at han kunne begynt å ta igjen Sauerteig nå. Det ringer, og passering 6.40,4. Og 35,9 i rundetid. Da tapte han 1,1 til Shalai, og ligger et halvt sekund etter totalt. Og det betyr at Van der Daum før klokken ringer ligger 2,9 sekunder etter Shalai, og at han kommer til å overta ledelsen i sammendraget hvis han bare greier å få bitte litt mer ut av frasparkene sine, Van der Daum inn mot mål nå. Men Sauerteig vinner altså samløpet. Han slår ikke Shalai, for den tiden er ute der. Men han går inn på annen plass,
på 7.16.47, og van der Daum går inn på tredjeplass med 7.18.97 og går opp I ledelsen sammenlagt. Det var tappert kjempet av Hilbert van der Daum. Det var mesterlig gjort. Det kan være Europamesteren vi har sett gå I mål her nå, og I så fall var det altså Hilbert van der Daum. Det var femte par det, og da skal vi bare summere opp så lenge, for nå skal banen renses, og så skal vi kanskje sette over en liten tur til Oslo og servere et intervju med dagens gullmedaljevinner på 20 kilometer damer. Ja, Hilbert van der Daum I teten. Ser vi vel på dine lister. Her ser vi Shalai. Vi kan jo ta 5000, hvor altså Shalai leder med 7.15.15 foran Sauerteig 7.16.47 og Hilbert van der Daum 7.18.97 og så følger da Gustavsson med 7.20.23 og Malcolm 7.22.33. Og så ser vi da sammenlagt lista, hvor Hilbert van der Daum leder med 83.400 og 47 og Sauerteig fikk altså 84.687 og gikk inn på fjerdeplassen etter van der Daum, Shalai og Gustavsen, men foran Falk Larsen, ja. Det som nest sist. Og van der Daum leder altså sammenlagt med 83.447 poeng, med Shalai på andre plass, 83.575, og Gustavsson Sverige på tredje med 84.353. Og der Falk Larsen nå falt tilbake til femteplass etter Sauerteig. Og så vi klar med sjette par. Der smalt skuddet, og der løper Hans-Jørge Baltus fra Vest-Tyskland I indre bane. Og Heinferger fra Nederland I indre bane I soltrakt, og Hans-Jørg Baltes fra Vest-Tyskland I ytterbane I rød drakt. Og Ferger vinner av 500 meter altså. Han taper et halvt sekund på 5000 meter til van der Daum. Og da går han foran 20,4. Og vi tar frem skjema til Fritz Shalai igjen vi på 7.15.15. Han åpnet på 20,6. Og Ferger ligger altså to tiendel foran. Og til underretning for dere da, så hadde Hilbert van der Daum 7.18.97. Det 3,82 sekunder efter. Så kan dere jo drive og legge til 3,8 I tillegg, som Ferger har å gå på. Nå kommer sannelig Baltus stigende også. Vi være med på dette her. 55,2 blir det på Ferger. Det blir 34,8 I rundetid på ham, eller på paret da. Og dermed så ligger de allerede 7 tiendeler etter Fritz Shalai. Som hadde et veldig jevnt og hardt kjør med bare 34 runder hele veien. Hadde 33,9 på den nettopp avsluttede runde. Og så holdt han seg da pent under 35 hele løpet igjennom. Her kommer de jevnt stigende til ny passering, og det stadig Ferger litt grann foran. 1.30,13. Og det 34,9 I rundetid. 1,1 efter Shalai. Ja, det helt klart at Ferger ikke tar noen sjanse på å sprenge seg ut etter Shalais rundetider. Vil vel heller tro at han prøver å peile seg inn et sted rundt 7.20 og håper han har kapasitet til det. Og så henger altså da vesttyskeren Baltus foreløpig godt med, hadde 41 før på 500 meter I dag og har altså plassert seg veldig bra I juniorverdensmesterskap som jeg sa, så det ikke noe småvitt. 2.05 blankt på Ferger. 34,9 I rundetid, halvannen sekund etter Shalai. Nå ser han ryggen til vesttyskeren foran seg der borte. Det inspirerende det. Legger alltid litt ekstra kraft I frasparket da, uten å tenke noe mer over det. Og går likt med vesttyskeren inn I svingen. Dermed har han en ledelse på cirka 10 meter. Skriger han stille og rolig og pent fram til passering. Heinferger. 3.39,3. Det blir 34,3 I rundetid. Det var det samme som Shalai hadde på den runden, og differansen altså stadig halvannen sekund. Heinferger altså brått kommet I år. Vi har jo selv opplevd unge løpere som plutselig slår ut I full blomst. Han jo en rutinert mann når det gjelder sprint,
har en 10. og en 11. plass sammenlagt i sprint-VM, og han deltok også i olympiske leker i fjor. Da ble han nummer 13 på 500, 10 på 1000 meter og 12 på 1500 meter. Så det liksom først i år han har begynt å nærme seg internasjonalt toppnivå. 3, 13, 3 på Ferger. 34 blank, tok inn på 2 tiendeler og ligger 1,3 til Fritz Schalei. Har også peilet seg inn nå. Prøver å ta sjansen på å kjøre litt hardere enn åpningsfarten. Og har vel også blitt inspirert av sin vesttyske makker til å yte litt ekstra de siste to rundene. Men nå han ferdig med pese fra makkeren, kommer til å krysse foran. Neste gang han kommer i den posisjonen på vekslingssiden, passerer i mellomtiden på 3.47.1. Og har 33.8 i rundetid. Da tok han to nye tiendeler innpå og ligger 1,1 etter Schalei. Det var fort, 33.8. Nå begynner det liksom å lukte litt storløp av dette her. Hein Ferger, vinneren av 500 meter altså, som plutselig oppe og lukter på seiersposisjon, også på 5000 meter. Og nå har han definitivt gjort seg kvitt med Hans-Jørg Baltes fra Vesttyskland, som 30 meter etter, også passering på 5000-3000 meter med 4.21 blank på Ferger. Og 33,9 i rundetid, og da gikk han 7 tiendeler hurtigere enn Schalei i den runden, og det betyr at han ligger 4 tiendeler totalt etter Nederlender, eller etter landsmann da, Schalei. 4 runder igjen når han kommer til passering nå, og på den runden hadde Schalei 34.9. Så hvis Ferger nå fortsetter dette kolossale kjøret, så vil han overta ledelsen ved passering der på 4.55 blank. Det tror jeg han gjør. 34 blank i rundetid og et halvt sekund foran Schalei, som altså sluttet på 7.15.15 og leder med det. Og vi skal huske at Ferger, som vinner av 500 meter, han har forsprang til samtlige løpere før 5000, ganske selvfølgelig. Og alle må slå ham for å gå forbi ham i sammendraget. Så lenge han holder seg i teten på 5000 meter, så leder han også sammenlagt. Det kan ligge an til litt av hvert dette, og vinner han også 5000, så er det en sensasjon. 5.29.2. Og 34,2 i rundetid. Det var 7 tiendeler raskere enn Schalei på den runden, og 1,2 foran Schalei totalt. Og i mellomtiden kan vi altså da nyte stilstudier av Hein Ferger, eller Ferger heter han vel, hvis vi skal slitte ut strupehodet på det. Vi sier Ferger, hvis du skjønner hvem det er. Han går jo nydelig han også. Ikke noe utpreget på noen som helst måte, bare kjapt, elegant. Knærne godt fram, baken godt ned, og fort går det 6.03.4. Og 34,2 i rundetid. Og da er han 1,7 foran Schalei. Og der var det to runder igjen. Og det er ingenting som tyder på at han kommer til å sprekke på de siste 600 meterne, nei. Og lenger bak skal vi være oppmerksom på at Hans-Jørg Baltes fra Vesttyskland går et meget godt løp. Han ligger ikke mer enn svingen etter, og kommer altså ned rundt 7.25, sånn råtippet, før det ringer. Og det gjør det akkurat. Der, og Ferger passerer siste gang på 6.33.1. 6.38.1. Det blir 34,7 i rundetid, og 1,7 foran Schalei. Han var noe sliten, og det gikk langsommere på den runden. Men han er myk og fin der borte ved inngangen til innersving. Slenger frisk med armen, har krefter til å spurte gjennom innersving, og dette greier han makelig. Her har vi 500 meter vinneren på vei mot en topplassering og en topptid på 5000 meter også. Og Hein Ferger overtar ledelsen både på 5000 og i sammendraget med 7.13.40. Det er bra det. Og her kommer Baltes fra Vesttyskland og går inn på 7.23.35 på en 7. plass. Det var også et meget bra løp. Og når vi da ser på Rolf Falk Larsen 7.34.63, så skal vi ikke kimse av slike innsatser som den Baltes gjorde i øyeblikket, selv om han altså ble slått med en hel langside av Hein Ferger. Jaha, Oleg, hva gjør du nå? Botchev, verdensmesteren, står nemlig klar til å løpe nå mot en annen nederlender, Emil Hoppmann, som altså var så uheldig å falle på 500 meter.
Vi rekker vel dette paret. De bruker altså noe I underkant av 7,5 minutter fra det øyeblikket startskuddet smeller. Og det 9 minutter til overføringen fra hoppbrennet mot det felt begynner. 82,830, 82,830 som altså klart best. Baltus fikk 85,735, 85,735. Det en niendeplass. Men altså, Bortsev ingen typisk langdistanseløper, så helt til toppen kan vi ikke regne på. Klar. Og nå skal han altså da handle opp med tiden til en mann som var på til leder 5000 meter. Han har vunnet 500. Nå får vi jo bare hinderlig håpe at en av våre folk kommer og slår den tiden, da. Ikke av ren patriotisme, men slik at det ikke skal bli tre distanseseire her. Det var lett når det nordmenn, men når det utlendinger, så vil vi ha litt norsk spenning fram til siste distansen også. 19,8 hadde han. Bortsjøv åpnet på 19,80, ja. Det 6 tiendeler raskere enn åpningen til Hein Ferger. Og han løper som sagt da mot Emil Hoppmann, som har satt personlig rekord I år på 7,14 blank, 21 år, halvt på 500 meter. Og Bortsjøv har altså I år 7,14,89, har personlig rekord på 6,59,30. Skyver han markert Bortsjøv, passerer på 53,3. Og har 33,5 I rundetid, og da ligger han, ja, han ligger 1,9. Foran Ferger allerede. Man kan se hvordan han kjører I en helt annen stil enn det Hein Ferger gjorde. Han har et mye mer markert huskende skyv og sklir lenger på skjærene. Typisk glidestil. Og glir det godt her, men det spørs om man ikke må jobbe litt også på slutten. Passerer han på 1.27,4. Og har 34,1 I rundetid og tok 8 nye tiendeler og ligger 2,7 foran Ferger. Ja, han tar en sjanse, han russiske verdensmesteren. Og russerne har jo sagt at nå kommer de tilbake forferdelig sterke og skal være med å kjempe om titlen I alle mesterskap, både sprint og individuelle sammenlagt mesterskap. Både dame- og herreklassen fram til de neste olympiske leker. For de har fått fram en helt ny stamme der Boltsjev foreløpig paradefigur 2.01,9. Og 34,5 I rundetid. 4 tiendeler hurtigere enn Ferger på denne runden. 3,1 foran. Ja, men så begynte Ferger å kjøre. Ned I 34-runde. Da var han 34,3 på den neste, og så det 34 blank. 33,8, 33,9. 34 blank, 34,2, 34,2 og 34,7. Og det var nå Ferger begynte å gjøre det kjøret som brakte ham fram til ledelse med 7,13,4. Bortsjøv nå etter Hoppmann, men passering 2,36,6 på begge. Ja, da de oppe I 34,7 I parets rundetid. Tappte 4 tiendeler, men ligger 2,7 foran Ferger. Og Bortsjøv kan altså tape 0,5. Til Ferger, og samtidig ligger likt med Ferger I sammendraget. Og legg merke til unge Emil Hoppmann nå, som så uheldig å falle på 500 meter, hvordan han fremme og kjemper med verdensmesteren på denne distansen. Og nå ligger de helt likt. Hoppmann 500 dere foran, det ikke mulig å registrere engang. 3,11,6 på begge. Ja, det 35 blank rundetid. Et sekund svakere enn Ferger. På denne runden, og dermed differansen 1,7 bare. Og spørste, om ikke Bortsjøv kan greie å svare Hoppmann da? Når det ikke blitt større differanse enn det Hoppmann leder litt ut på oppløpssiden der, litt klarere enn I sted. Det kan vel enda bli en tiendels differanse nå. Passerer Hoppmann på 3,46,4. Og har 34,8 I rundetid. Taper et nytt sekund til Ferger og ligger 7 tiendeler foran. Der var det hvor mange runder igjen? Da skal vi se. Da var det 6 runder igjen. 3000 meter når de passerer neste gang. Akkurat. Og skal vi se da på Bortsjøv, om han greier å bite seg fast I Hoppmann her nå.
tenkt dere har hørt dette her da, for ett år siden. Vi driver og snakker om Botchev som kjemper mot Hoppmann for å gå forbi Ferger i sammendraget. Man hadde ikke skjønt noe som helst, og nå er dette toppnavn I Europamesterskapet. 4.21.8 på Hoppmann. Og 35,4 I rundetid, og dermed 8 tiendel etter Ferger. Ja, og dermed leder Ferger I øyeblikket I sammendraget. For Botchev lå altså enda dårligere. Han har tapt sine 5 tiendeler I tillegg til det han har tapt I passeringstiden her nå. Så I øyeblikket så ser det ut som Oleg Botchev ikke greier å holde følge med Hoppmann og heller ikke med passeringstidene til Ferger, til tross for at han åpnet meget optimistisk, eller muligens nettopp derfor. Hoppmann 4.57 blank. Og 35.2 I rundetid, og 2 sekunder etter Ferger. Som altså har 7.13 før. Dermed betyr det også at han I øyeblikket ligger temmelig likt med sitt Chalais avslutningstid. Og 7.15 Hoppmann. Og det kan altså se ut som vi kan komme til å få tre nederlender I teten foreløpig. Men det spørs om ikke Hoppmann faller ytterligere av. Det kommer til passering nå, så det tre runder igjen. Og Hoppmann passerer stadig først på 5.32.2. Og har altså rundetid 35,2. Tatt et helt sekund igjen til Ferger og ligger tre sekunder etter. Og nå kommer Botchev tilbake igjen. Han har jo også hele mesterskapet å tenke på Botchev. Han kjemper jo innbitt. Lå jo ikke I tetskikt I fjor etter to distanser da han ble verdensmester. Og får fenomenal hjelp av unge Emil Hoppmann her, som han begynner å ta igjen. To runder igjen. 6.07.8. 35,6 I rundetid. Og da ligger han 4,4 etter Ferger og raser altså nedover på resultatlisten. Men nå skal Botchev overta ledelsen igjen I det det ringer. Og Botchev ligger altså stadig veldig bra. Han et hundredel hadde han foran Hilbert van der Daum etter 500 meter. Det et tiendel på 5000 meter. Og van der Daum sluttet altså på 7.18.97. Og går Botchev inn foran det, så overtar han andreplassen sammenlagt. 6.43 blank. Botchev har overtatt ledelsen altså. 35,2 I rundetid, og det var passering 2,6 etter en mann som Sauerteig, som ligger på tredjeplassen I øyeblikket. Ja, men det kan stemme godt det, for det betyr at Botchev kjemper I underkant av 7.20 og kan greie seg I sammendraget vis-à-vis Hilbert van der Daum. Men her Hoppmann kommet sterkt tilbake og vinner likevel sammenløpet og sklir fra Botchev inn mot mål. Og gir seg litt for tidlig, men fornøyd med 7.18.16 og 7.18.89 på Botchev. Det betyr at han slo Hilbert van der Daum, og det betyr også det Jorseth kommet fram til I poenglistene sine nå, at han går inn på andreplass I sammendraget Botchev. Med 83.429. 83.429.